bare ta en ting med en gang. Da jeg var liten, så skulle moderen og faderen ut for å kjøpe Lillebjørn Nilsens gitarbok. Den var de dessverre tomme for, så moderen og faderen kom med med Øystein Sunde gitarbok i stedet. Så alle mine sanger må begynne sånn. Hvorfor har urbane totninger vært så stor suksess? Det alltid litt sånn rart å svare på, for det blir til en viss grad litt sånn selvskryt, da. Men jeg tror noe av grunnen er rett og slett at vi blander humor og musikk. Og når vi startet urbane, så kjørte vi jo veldig på det at vi var fra Toten, og det på en måte ligger jo mye kjærlighet til Toten i det, i hele urbane totninger-prosjektet. Og sånn sett så traff vi nok ganske godt til å begynne med, og fikk en sånn stor gruppe med folk som kom, og så har liksom bare balla på seg da. Det jo veldig flinke folk som på urbane totninger. Det Pøl Håvard Østby, jo en fantastisk tekstforfatter og komiker. Det jo vi som på en måte produserer dette her i Hopus. Og så har vi Sverre Fredrik og Ida som er med som skuespillere, og så har vi Norges beste band. Også det at vi er liksom kompiser, venner som gjør dette her Hopus. Der vi er ifra, det er liksom noe av det som gjør at dette er noe av suksessformelen da. I midten av november så skal vi spille julelatter på turné. Pøl Håvard Østby og jeg, og Torbjørn Dyhre og Levi Bergerud spilte på latter i fjor og ble sett av 12.000 der faktisk. Og det var såpass bra besøkt at vi tenkte at nå skal vi turnere litt på Østlandet da. Så vi skal til Lillehammer, vi skal til Brumunddal, vi skal til Hamar og Jessheim. Og vi skal til Askim. Så ja, det blir en liten sånn østlandsturné da. Julelatter er vel på mange måter en litt sånn urbane totninger light, der vi er halve gjengen som er på tur. Så det blir mye humor og mye musikalsk humor da. Og så er det, ja, jeg gjør jo litt parodier, og Pøl Håvard er jo en utrolig bra stand-up-komiker, så har vi med flinke musikere da, så da blir det jo litt musikalsk. Vi har jo en del sånne folk jeg liker å parodere, og som er med meg nesten uansett hva jeg er en. Og på julelatter så det er vel en sjanse for at Eivind Hellstrøm kommer for å fortelle hvordan du skal lage julematen din. Ja, det er sånn fordi at det er veldig viktig. At julemat blir lavet på en god måte. At det ikke er liksom noe posesuppe som er lavet til full fart, men at det er skikkelig råvarer. Men jeg tror nok fortsatt at min favorittnyhet var da Jan Thomas gifta seg med assistenten sin, Kristoffer. Oh my god, Kristoffer, du er så nydelig. Denne assistenten Kristoffer må jeg ha fått litt grann mer enn den søkte på der. Med mindre det sto i stillingsannonsen. Jan Thomas søker høyre hånd. Jeg vet ikke det.